Hei og velkommen til episode 2 av MCOM sin videocast. I dag skal vi snakke om cover til iPad. Så la meg starte med på toppen av lista. Nå har jeg tatt på meg nummer 1. Jeg har tatt litt tilfeldig rekkefølge bare for å gjøre det litt vanskeligere. Noe som heter Artificial Leather Case. Den ser så mye som slik ut. Den har en liten sånn kickstand bak her. Kan også åpnes opp slik som dette. Så da blir den seende slik ut. Siden, rundt og bak og så videre. Nummer 2 har vi 2 forskjellige farger av. Det er den som heter så mye som karbonfiber. Den er dritlekker. Den finnes i en sort utgave, som dette. Og en sølvutgave, som dette. Og da er faktisk iPaden din beskyttet av karbonfiber. Da er nestemann, og det her er egentlig bare en beskyttelse for å ha på baksiden. Clear Crystal Hard Case Cover. Da er plutselig baksiden av iPaden din beskyttet meget pent. Synes ingenting på forsiden. Og slipper riper på det. Så kommer en av favorittene mine, og en ting vi selger veldig mye her. Det er den som heter Griffin. Eller fra produsenten Griffin. Den heter Griffin Folio Case. Den slår slik dette ut. Ser ut som en sånn mappe man har med seg ut i møter, for eksempel. Tynn og fin. Veldig, det er en av de tynneste. Det er ekte skinn også. Godt. Lukter det. Og så kan du da flippe opp den her, og åpne opp slik som dette. Neste mann ut er en som heter Kickstand Leather Case. Den har vi frem til nå fått tak i denne fargen her. Og den har også en liten kickstand på baksiden. Blir den sånn. Når vi åpner den opp, så blir den sånn som dette. Vi har denne, og den heter så mye som LA Robe Case. Den er litt annerledes i andre, fordi den er faktisk første med glidelås. Det er jo kanskje mer et transportmiddel enn det er en væske til å bruke den med. Og når du trenger den igjen, opp med glidelåsen, opp med det her. Neste mann ut, som er en som ligner litt på de der karbonsakene vi viser deg i stad. Det er en som heter Leather Skin Case Cover. Den ser slik som dette ut. Ganske lik, men den er da i ordentlig skinn. Da har du en godt beskyttet iPad med plass til knappen. Det er fint, vet du. Og da har jeg bare en par igjen. Det er Silicone Case. Det er jo kanskje noe av det enkleste du kan ha på den. En litt sånn myk, fin sak. Og jeg har valgt en sort utgave. Den finnes også i flere farger. Her ser du hvordan den blir sendes ut. Med da helt matt på baksiden. Og en tynn kant på siden. Så er vi over til neste mann. Skal vi se, det var den som heter Silicone Sleeve. Og det er denne. Du skal se etter 2 ganger for å faktisk se at den er på, for den er ganske tynn og fin. Igjen på baksiden matt. Og har åpning til alle de plassene man trenger å ha åpning på. Neoprene Case heter den. Og det er litt på lik linje med den saken med glidelås på som jeg viste deg i stad, men her er den på siden i stedet for. Snasen lite pusefor inni her sånn, så du kan kose litt med hvis du synes det er ordentlig. Kos. Og vips, så er den beskyttet i et cover med glidelås. Det var veldig kjapt gjennomgang av de cover-alternativene vi har. Vi får stadig inn nye ting. Og hvis dere ser noe der ute som dere føler for burde ha her i Norge, så er det bare å si fra til oss. Vi står med åpne armer og håper at dere har en virkelig fin sommer videre. Så det var alt for nå. Vi snakkes snart.